Ja, som jeg sier, så har jeg jo litt dårlig tid til å gå inn på det her tynker og se på det, men hvis vi tar file og new project, så kan vi velge mellom prosjekter som man kan starte med her, inn her prosjekteditoren. Eller man kan starte med et helt tomt prosjekt. Et tomt prosjekt ser sånn her ut. Du starter med den figuren her, og så har du et skript som allerede startet. Hvis man trykker play der, så går den jo igjennom de her blokkene. Treffer den veggen, så går den tilbake. Så oppsettet ligner ganske mye på Scratch. Men jeg tror det er ganske mange flere muligheter til å manipulere ting inne i det her. Hvis du ser her, så er det masse kommandoer og ting som kan legges inn. Her er en, skal vi se, hva som skjer nå. Det var ikke veldig. Men den kan legge en lyd da, hvis du mestrer det. Så her er mange. Sansing, bevegelse, kontroll, utseende. Oppsettet ligner mye på Scratch. Så har vi også noe som blir kalt for en level editor her. Og da får vi enda flere muligheter. Her ser du han figuren, du kan flytte på han. Du kan legge til bakgrunner. Da kan du velge selv hvor stor de blokkene er som du legger inn der. En og en, og så vil de sette seg sammen. Så det er jo nå å prøve ut. Den som kommer inn, da kan du velge dem og flytte på dem. Og noen blir lagt i kategorien villains, altså skurka. Og en fin liten skurk, så kan du endre størrelsen på den sånn, veldig enkelt sånn. Så kan du legge til nivåer, som er vanlig i sånne skjermbaserte spill, at du får et nytt. Vi ser hva som skjer her, det tar jo litt tid før den er. Ja, sånn ser du at det brettet der, det er tomt, det er ingen der. Det er ingenting der. Går jeg tilbake dit, tar litt tid. Ja. Og du kan også laste opp ditt eget. Hvis du trykker der, så kan du enten velge et av det her, eller laste opp dine egne ting. Så er det veldig mange bilder, og det er også lyder. Og lyden har god kvalitet. Cooking. Åpne en boks. Så det er mye lyder, og det er mye bilder her. Og dem er der selv om du ikke betaler for det. Når du skal lage prosjekter. De bildene kan du få fatt i også ved å trykke på ikonet her. Her er noe som blir kalt for Character Studio. Det er vel hvordan du setter sammen figurer. Så her har vi en drage da, så kan du velge hodet. Dette er jo en begrenset versjon, så du vil få
Du vil ikke få alle figurene der nå. Dragekroppen kan endres. Sånn. Vingene. Føttene. Du har ikke mulighet til å sette en hatt på hodet der, men man kan få seg et lite kjede. Og her er flammen hans når han gjør sånn. Så kan du se de animasjonene som ligger inne i figuren. Så jeg vil si, det er jo ganske ypperlig det her. Så trykk save da, så får jeg den figuren inn her, og når jeg velger rett kommando, så kan jeg få den til å gjøre det du så i Character Studio der. Hvis vi går tilbake til code der, så vi har jo ikke lagt noen kommandoer til han. Jeg regner jo med at de har en event som sier at når du starter, så skal det skje noen ting. Når du trykker på han, så kan det jo skje noen ting. Vi ser om det virker. Det lå jo tydeligvis noe inne der. Ja. Jeg har jo ikke prøvd å bruke det her, men det ser ut som det er fryktelig mange muligheter med tynker. Så kan man da dele det. Enten til Tynker Community, da havner det inn i Tynker. Så kan andre se det. Du kan sende det med e-mail. Du kan embedde det. Du legger det inn i en nettside. Og du kan også legge det ut på sosiale medier. Så hvis vi trykker på file der. Så har vi jo autosave. Den kan vi skru av og på. Kan lagre prosjektet. Gi det et navn. Her står det faktisk Create Tutorial. Jeg vet ikke om det kanskje kan brukes til å lage opplæring. Det kan jo være noe for andre å undersøke. Jeg bruker iPad ganske lite når jeg jobber, men for andre så kan jo kanskje det være noe som er verdt å undersøke. Så sånn er da Tynker hvis du går og skal lage dine egne prosjekter. Så er det masse du kan prøve ut, og jeg er sikker på at du vil få det mye bedre til enn jeg gjør. Her har jeg prøvd bare å vise hva Tynker er for noe.